Fredag morgen publiserte politiet i Sør-Vest en video på Facebook. Den viser en elsparkesykkel som kjører i ca. 80 km i ti menn, uten hjelm, på fortauet. Politiet frykter alvorlige ulykker. Ved ulovlig bruk risikerer føreren inndragning av kjøretøyet, bot og utsettelse på sertifikatet dersom føreren er under 18 år.